President, regjeringen skaper pasientens helsetjeneste med økt satsing på forebygging, raskere behandling og god rehabilitering. Vi vil samarbeide med alle gode krefter for å gi gode helsetjenester. Og det leveres allerede på flere områder, spesielt på satsingsområdene rus og psykisk helse. Noe av det første vi gjorde da vi tiltrådte regjering, var å sette inn tiltak for å løfte fram i helsekøa personer med rus og psykiske helseproblem. Vi gjeninnførte den gylne regelen om at helseforetakene skal prioritere rus og psykisk helse, en regel som de rødgrønne hadde fjernet. Under den rødgrønne regjeringen vokste dessverre køene for disse pasientgruppene. Av ideologiske grunner sto ledige plasser hos private aktører ubrukt. President, regjeringen vil ha et taktskifte innen helsepolitikken. Vi vil sette pasienten foran systemet. Behovet for nye løsninger er derfor påkrevd. Sammen med Kristelig Folkeparti og Venstre er vi godt i gang med å styrke det sosiale sikkerhetsnettet rundt personer med rus og psykiske helseproblem. Det er også hyggelig å kunne lese at fastlegene i en rykende fersk undersøkelse, fastlegers vurdering av distriktspsykiatriske sentre, gir de distriktspsykiatriske sentre i Helse Midt-Norge beste score, sammenlignet med resten av landet. Dette, president, gir gode signal om at gjeninntredelsen av den gylne regelen virker. I undersøkelsen vurderte fastlegene bemanning, epikrise, ventetid, veiledning, akutte situasjoner, kompetanse og henvisninger. På 6 av de 7 områdene skårer DPS-ene i Helse Midt-Norge høyst, med kompetanse på topp. Laveste skåre ble gitt på henvisninger. Undersøkelsen viser en positiv utvikling, men at det er rom for forbedring. Dette forventer jeg at regjeringens sterke føringer inn mot helseforetakene og fritt behandlingsvalg vil bidra til. President, jeg har nå vist til regjeringens økte satsing på behandling av rus og psykisk helse i helseforetakene og regjeringens tilrettelegging for økt rehabilitering med større mangfold og fritt behandlingsvalg. Regjeringens satsing på forebygging innen rus og psykisk helse startet allerede ved tiltredelsen høsten 2013, da vi reverserte satsingen på psykisk helse i skolen. Et tiltak som de rødgrønne hadde fjernet. Forebyggende helse til barn og unge har høy prioritet i regjeringen, og er i begge budsjetter styrket gjennom økt satsing på rus, psykisk helse, helsesøster og skolehelsetjenesten. Jeg er glad for at budsjettforliket med KrF og Venstre bidro til en ytterligere styrking av helsestasjon og skolehelsetjenesten. At det nå bevilges 270 millioner kroner i 2015 kan innebære om lag 400-450 nye årsverk, avhengig av yrkesgruppe. Dette kommer i tillegg til styrking i inneværende års budsjett på 180 millioner kroner. I 2013-budsjettet fjerner de rødgrønne øremerkinger over 300 millioner kroner til kommunalt rusarbeid. Disse midlene gjeninnførte regjeringen for inneværende år, og vi øker for 2015 til over 450 millioner kroner, alt øremerket kommunalt rusarbeid. Denne økningen, president, understreker regjeringens tydelige satsing på rus og psykisk helse, en økning som også ble forsterket under budsjettforliket med KrF og Venstre. Vi mener at kommunene i større grad enn i dag bør etablere samarbeid med frivillige og ideelle aktører innenfor rus og psykisk helse. Jeg er derfor glad for at tilskudd til frivillige organisasjoner innen rus og psykisk helse ble styrket med 30 millioner kroner som følge av forliket. President, regjeringen vil ha økt satsing på forebyggende helse. Vi vil fremme en folkehelsemelding og en egen ungdomshelsestrategi som begge vil være viktig i det forebyggende arbeidet for å få flere unge fra trygd til arbeid. I tillegg vil den meldte primærhelsemeldingen og opptrappingsplan for rus bidrar til å styrke dette viktige arbeidet i kommunene.